Yes, velkommen til episode 5 av Veien til NM. Det er nå fredagskveld. Vi skal trene rigg og biceps. Jeg har akkurat fullført 10 minutter på møll, og akkurat nå på dette stadiet så begynner jeg å kjenne dieten skikkelig. Jeg har gått 8500 skritt i dag, så vi har 1500 skritt igjen å gå. Vi har denne økten her, men det kjente jeg i stedet jeg gikk på møll. De 10 minutter som var egentlig mitt, jeg blir skikkelig svimmel mens jeg gikk på møll. Men uansett, nå kjører vi pulløkten, skal filme alle øvelsene og vise alt, og så ja, får vi bare komme oss gjennom siste resten. Så da har vi første øvelsen, da har vi pull-ups med vekt. Skal bare ha 3 set 8 reps, ha 15 kilo i beltet. Og så dere så på forrige set, så gikk det faktisk overraskende bra. Pull-ups er en av de øvelsene som faktisk blir bittelitt lettere på oppkjøring, siden du blir lettere og veier mindre, da, så blir det litt mindre vekt å dra på opp og ned. Men nå, 2 set til, og så skal vi ha litt roing med kabel etter vi er ferdig med pull-ups. Altså, pull-ups er liksom den tyngste øvelsen, så jeg liker å få den undergjort tidligste økten, så får det bare være den første øvelsen. So far from emotional. God morgen, folkens. Klokken er 10 til søndag. Jeg har bare lyst til å vise dere en innværing. Det er en stund siden jeg har vist. Wow. Ok, nå sier jeg vekten 76,5. Ny lav innværing. Og denne bodyfat percentage scanneren, den viste også 6,8 i fettprosent. Det stemmer garantert ikke, men det begynte oppe på 10%, og så har han bare gradvis gått ned, samtidig som vekten har gått ned, så det er litt kult å vise, eller å vite at man faktisk han viser om du går opp eller ned i hvert fall, for det er ikke sånn dritstilig. Men det 76,5. Du har nettopp kommet hjem fra jobb, det er derfor jeg går med deg superrunde til her, for det er dritkaldt i Bergen akkurat nå. Men i dag fikk vi en ny lav innveiing på 76,4.
det er bare 1 kilo over senevekten i fjor. Og på det stadiet nå, så synes jeg at det ser ut som fettprosenten nå er mye lavere enn den var i fjor. I tillegg til at vi ser mye større ut, vi har bygget mye muskler. Og det er egentlig helt sykt, for det er 5 uker til konkurransen, og når vi allerede er i bedre form nå enn vi var på scenen i fjor, og vi veier 1 kilo mer mens vi er i bedre form, det er helt sykt. Så jeg tenker egentlig bare fortsette køtten sakte, men sikkert få enda lavere fettprosent og bare komme inn skikkelig pil. Men det som er greia nå er at jeg har ikke hatt noen refeeds, eller ingenting. Jeg har holdt meg 100% på kaloriene og macros når dieten har ikke spist mer enn jeg skulle eneste dag. Men jeg tenker i dag så har jeg bestemt meg for å kjøre en refeed, og det er egentlig bare for rent mentalt, få litt mer karbohydrater, få litt mer glykogen i muskulaturen i dag og i morgen. Så det hjelper litt på økten i dag, siden jeg spiser mye mer karbohydrater før trening i dag, og så vil det hjelpe på økten i morgen. Og jeg har egentlig lyst til å eksperimentere litt og bare prøve å spise litt mer karbohydrater nå for å se hvordan det ser ut i morgen, sånn at jeg på en måte kan bruke dette som litt informasjon til konkurransen, så jeg på en måte vet, ok, hvis jeg spiser 100 gram mer karbohydrater dagen før, så ser jeg sånn ut dagen etterpå, bare sånn for å vite hvor mye jeg faktisk trenger å spise dagen før NM da. Så det er det jeg skal gjøre i dag. Kaloriene mine nå vanligvis er 2650, og i dag skal jeg spise 3150. Det er 500 kalorier mer enn jeg pleier, og det er 100 gram ekstra karbohydrater da. Så nå har jeg ris, karbonadedeg og gulrøtter med ketchup. Spise det nå, skal jeg vente 2 timer, så skal jeg spise en hel pakke med riskaker med paprika og barbecue smak da. Jeg skal vise dere de etterpå når jeg skal spise det, så skal jeg overgå inn på MyFitnessPal og vise dere kaloriene og alt som dere kan se det. Men nå skal jeg kose meg med det måltidet her, og så snakkes vi. Det er 1 time senere, og nå har jeg spist rismåltidet, men nå jeg klarer ikke å vente. Jeg tenker bare, nå skal vi hive ned på hele denne pakken med riskaker, paprika og barbecue smak. Det er 117 gram riskaker. Spiser det, venter en time, og så stikker vi rett opp på gymmen og har en push-økt, så forhåpentligvis skal måtte bli ganske bra. Jeg tenker bare at jeg skal vise noe inne på meg fitnesspelle her. Så dere kan se her på startmenyen her nå. Vi har gått 6844 skritt, og dere ser liksom helt på høyre siden der. Der står det 10.000, det er det jeg skal ha hver dag. Så det, de skrittene her, de får jeg når jeg går frem og tilbake til gymmet, så jeg skal nå etterpå. Så dere kan se her da på målet på kaloriene, eller dere ser det på skjermene, så står det 2650. Det er det jeg spiser vanligvis, men i dag så står det 3150, det var fordi jeg har lagt inn for refeeden. Så vi trykker her nå, trykker vi på kalorier, så kan du se karbohydratmålet da. Det er 426 gram. Vanligvis spiser jeg 320 gram. Protein er akkurat det samme, eller det er 9 gram mer enn i går, men 200 gram enn jeg pleier å spise. Fettet mitt ligger mellom 50 og 60 gram, varierer litt fra dag til dag, men alltid, jeg skal ikke spise mindre enn 50 gram fett, for du må ha en viss mengde fett med tanke på hormonbalanse og sånn. Men ja, her er i hvert fall macrosene for i dag på refeeden. Det er ikke noe helt syke greier, det er 500 kalorier ekstra på refeeden enn det jeg pleier. Og så er det 100 gram mer karbohydrater enn dagen før. Igjen, dette var et eksperiment. Hente litt informasjon, se hvordan det ser ut, for det kan hende at dette er perfekt mengde karbohydrater, og dette er akkurat det jeg trenger dagen før NM. Men det vet vi ikke. Og så skal jeg vise måltidene da. Frokosten, akkurat den samme. Lunchen, akkurat den samme. Den hadde jeg meal prepped i går. Middagen, akkurat samme. Kveldsen, igjen akkurat det samme, og så har vi her proteinbaren, den har jeg går hver dag, den er gull å ha på jobb, synes jeg, eller etter trening. Og så er det siste måltidet her, så du ser, er det basically refeed-greiene mine da, det er riskakene, der er de 100 gram karbohydratene som jeg la til ekstra, og så er det 10 gram peanøttsmør, bare for å få fylle ut de siste kaloriene, og det putter jeg bare i det siste måltidet som er sånn proteinpannekaker her da. Ja. Jeg tror ikke dere aner hvor giret jeg er nå. Denne her måtte jeg på en Coop Ops ute på Strømme av alle steder. Der fant jeg den helt tilfeldig. Fordi de har ikke så mange gøye riskakesmaker i butikken i Norge, men dette her er en av de gode.
så mye bedre enn bare vanlig plain riskake, og kaloriene basically det samme. Så her har vi det, hør dere se. De er mye tjukkere enn vanlig riskake. Se på dette her. Har med et fat her. Disse smuler jækla mye. Crunchen nå, ok, er du klar? Dette blir en god økt, folkens. Masse karbohydrater. 100 gram karbohydrater. Rett før økten. Pluss vi hadde 85 gram fra rismåltid som spiste for en time siden. Dette kommer til å bli grovt. Barbecue-magen. Oi. Nå skal jeg slutte å mase. Vi snakkes mye. Bare tre stykker igjen. Vi knuste den pakken. Det gikk utrolig lett. Egentlig ikke nærheten av å være mett, men dette er nice. Det er plain og kjedelig, men når du er på diet, jeg lover det, alt smaker godt, uansett hva det er. Det er sånn, jeg gleder meg til å legge meg om kvelden, fordi at da er jeg nærmere til å stå opp, sånn at jeg kan spise havregryn min om morgenen, for det er magisk. Jeg elsker den havregryn om morgenen. Ok, folkens. Jeg har nettopp hatt den push-økten. Det var så sinnssykt mye folk at jeg orket ikke å filme noe fra økten. Jeg måtte stå i lang kø for å komme inn, og det var så mye folk, og det hadde liksom vært stress å sitte opp kamera, og folk hadde gått foran, og det hadde bare orket ikke, men helt ærlig. Dette var en av de mer shitty øktene jeg har hatt. Håpet jo at siden jeg spiste så mye karbohydrater rett før at det ville hjelpe, men helt ærlig, det var ingen forskjell. Jeg merker det, så det var litt mer trykk i muskulaturen, litt mer blodåret, men... Men igjen, jeg har ikke spist alle karbohydratene jeg skal ha for dagen enda. Så det blir mer i morgen at jeg kommer til å merke det, hvis jeg merker noe, men... Uansett da, vi har fortsatt to måltider jeg skal spise i dag. Så jeg har kjøpt litt kylling og karbohydrater i dag. Proteinbar. Isbergmix. Der er en gull, elsker det. Det er så enkelt og greit, litt dyrt, men... Jeg synes det er verdt det. Peanutsmør, skippy, billig og smaker så mye bedre enn før spiste jeg sånn organic peanut burger. Dette smaker så mye bedre og det er mye billigere, så jeg bryr meg ikke om det ikke er organic. Jeg må ha skippy. Og så har jeg kjøpt noe annet gøy da. Skal vi se. Men så dere har... Jeg kan se, jeg skal vise etterpå. Jeg har en blender oppe der. Men kjøpte D-vitaminer og det gikk tomt på. Og så... Yeah. Jeg kjøpte den svære blenderen her. Den koster bare 250 kroner. Fordi at... Skal vi se. Oppå der, hvis dere ser den... Der, den blenderen der. Den kostet 2000 kroner. Jeg fikk den til jul. Og jeg skulle prøve å lage proteinis for kjempe lenge siden. Det er Greg Doucet sin. Og jeg hadde den på alt for lenge, så den ble ødelagt. Og så nå når jeg har laget proteinpannekaker, så har jeg bare tatt egg, havregryn og bakepulver og proteinpulver og blandet alt sånn med en banan og liksom blandet det med en gaffel og en visp. Og det har blitt jævlig sånn klumpet og ikke sammen, så nå tenkte jeg bare fuck it. 250 kroner kan vi lage proteinpannekaker til kvelds igjen. Det gleder jeg meg veldig til. Og med tanke på at det er 250 kroner, bryr meg ikke om det blir ødelagt, så det er nice. Så nå skal vi begynne å lage litt mat. Sånn, da er kyllingen ferdig krydret. Vi har sitronpepper, chicken and steak, salt. Det dere også kan bruke, som er veldig godt, er hvitløkspulver. Det er nice. Da har vi 150 gram der, 150 gram der, 150 gram der. Dette skal krydres, det skal krydres, og så skal vi ha det klart kjøleskapet. Og så ligger det kjøleskapet. Sånn jeg skal lage det. Sitte på ovnen, 225 grader. Inni sånn. Og så bare venter du. 25 minutter, helt magisk. Denne nye blenderen. Damn! Her har vi pannekakerøren jeg skal spise i kveld. Den her. Den får 10 poeng av meg. Funket dritbra og billig, enkelt og greit. Fornøyd. Vet dere hva som akkurat skjedde? Ta den vekten nå. Oi. Faen, så dumt, da. Sorry, jeg er helt jævlig gjerne. Jeg funker kanskje for tiden. Men, på den vekten nå. 75,9.
helt sykt. Ny lavinveying. Vi har, i går var det 400 konkurranse. Så vi nærmer oss med stormskritt. 21. november, NM. Så planen var egentlig, jeg ligger på 2650 kalorier. Jeg hører cardio 4 ganger i uken, bare 15 minutter etter møl. Jeg går på trappemaskinen på 7 på sånne nivå. Ellers går jeg på tredemøllet. 12,5 i incline, 5,5 i speed. Så tar jeg bare 15 minutter 4 ganger i uken. Da ser jeg bare på nytt video. Det er ingenting. Det er kjempelite. Så 2650 kalorier. De 4 cardioøkene med 15 minutter. Pluss 10.000 skritt hver dag. Det er ikke så gale i det hele tatt. Ligger ganske høyt på kaloriene igjen. Som jeg har forklart tidligere, det er fordi jeg har høy forbrenning. Så jeg er glad for at jeg faktisk kan ligge så høyt nå. Og fortsatt gå ned i vekt. Og jeg har ikke stagnert. Det er bare... Det ser alltid ut som jeg skal komme på et platå. Og så bare plutselig så begynner jeg å gå ned igjen. Og så ser jeg ut som jeg kommer til et platå og så går jeg ned. Så jeg har ikke trengt å justere så mye egentlig. Jeg justerte litt fra 3000. Ned til 2800, ned til 2700, og så ned til 2650. Så har jeg egentlig bare lagt 2650 hele veien. Men nå tenker jeg egentlig, i går så hadde jeg en veldig god økt på gymmen. Og så tok jeg litt posering etterpå, jeg filmet en mobil, og så tenkte jeg bare å vise dere det. Nå. The party's only just begun. You move slower, I focus in on you in unison. We move, tingles all over. Every time I feel your touch, I can't get sober. I'm drunk on our chemistry, this burning energy. Your body talks, your body talks to me. Leaving unspoken, I'm feeling emotions. Yeah, your body talks, your body talks to me. This is all.